Satan var artig. Å, faen for en sterk fisk. Det er røya. Jeg spiser unna. Dagens mat. Det er ganske gøy. Det var litt sånn som jeg fikk. Der den er drøy. Den er stor. Kjør Per, ta bort kniv. Ja, kjør det. Det blir her. Ja, her er djupere. Ja, flott. Nei. Fy faen, jeg var røy over ryggen. Den er jo ikke ferdig enda. Nei. Der! Der har vi han. Der sitter han. Ikke dårlig, ikke dårlig. Der sitter han. Takk og pris. Gratulerer, gratulerer. Den var flott. Jeg er ganske lik den første. Ja. Er det ikke det? Det er nesten samme dimmen.
Den var Og litt virkelig fin. bredere. Fy faen, den var fin, altså. Harald har med seg ei halv flaske whisky. Etter en fin dag tar vi en lang båløkt inn i kvelden og nipper til brennevinet. Vi har utsikt mot Elveosen og vannet. Stille vak blomstrer der ute. Vi hører heilo på ryggene bak oss. Praten tar tidsflukt, nær 50 år tilbake, til det Finnmark som vi traska rundt i, sommer etter sommer. Første tur, bare vi to sammen, i 1976. 50 år har forvitret våre felles minner. Ulike hendelser flyter over i hverandre. Røyen har ørretprikker. Romansene og jentene er på feile steder med feile jenter. Det tar mange drammer å sortere og rydde i minnene. Som eneste tidsvitner til vårt levde liv er vi verdifulle for hverandre. Jeg sitter ved det brennende bålet og er takknemlig for å ha Harald. Så mange mennesker som har brent utallige bål sammen med, er borte for alltid. Det er så mange spørsmål, men ingen som kan svare. Harald gjør en gest som overrasker meg veldig. Han plukker frem en flueboks som jeg en gang ga til han etter vår første tur sammen i Stabbursselv i 1976. Mot vinteren etter turen begynte jeg å binde flue, og forærte flue og flueboksen til Harald. Jeg visste ikke at boksen med ordene mine til han fortsatt eksisterte. Men boksen fortjente han. For det var Harald som inspirerte meg til å begynne med fluefiske. Du tar den bort mot her hvor haven er. Det er det røye. Ved leirbålet forteller Harald entusiastisk om potethansken sin. Han sier den er utrolig god for å håve inn fisk med tak bak sporen. Jeg er skeptisk, men nå tar Harald på seg potethansken. Det skal bli spennende å se om hansken er så god som Harald sier. Se der, se der. Potethansen funker. Ja, gratulerer med røye. Ja. Så er fileten litt hvite også da, Geir? Hva i? Så er fileten også? Ja da, i små biter, jeg tenker.
Ja, nå skal det bli fiskesuppe på gutta. Ja, vi fant en hel gammel sekk med ved. Ja, det var en hel sekk. Så nå må vi kløyve, altså. Han er ikke helt tørr, men han er relativt tørr. Selv om han sikkert har vært overvinter her i mange vintre. Men noen skuterfattene sikkert har fraktet det inn hit en gang i tiden. Det blir bra, Maja, få oss ved. Ja, det blir veldig fint å få oss ved. Kjenner du smør du trenger, så skal jeg klare meg. Det der. Ja. Takk. Ja, smør holder seg enda. Ja, men det er på hekta. Ja, jeg ser det. Det begynner å bli veldig myk. Det blir... Det går over til smørbart til rennbart. Ja. Ja, det hender til slutt det der. Jeg var sikker på at det skulle slå til, men det var ikke i dag det skulle bli sånn knallvarme. Det var egentlig i morgen det. I dag er det 3 I dag skulle det bli 19 grader. Ja. I dag er det torsdag, ja. Men han blir nok oppe i 20, tror jeg. Ja, jeg tror det. Det skulle bli enda varmere i morgen. Faen, det er ekkel den følelsen når du er i teltet og så kjenner at du blir helt sånn kvert. Det er liksom, det er for varmt. Ja. Men i går kveld var det jo dritkaldt. Når vi la oss Ja, det var så vidt over 5 grader. Ja. Men du målte ikke på natta, det kan jo godt hende være kaldere på morgen, på... Ja, sannsynligvis, for det det er jo kaldest 2-3-tida på natta. Ja. Og vi la oss før det. Ja, jeg vil ha 11:30, tror jeg. Ja. Nei, så det er sånn der 4-5 graders... Jeg er glad jeg ikke tok med det teppet som jeg pratet om. Jeg hadde en sovepose, ja. Det er ikke noe vinterpose, men han er ikke svært. Jeg la meg i ulltrøye og alt. Jeg var beinkald når vi la oss. Ja, måtte du kle av deg? Ja, jeg gikk ut av soveposen på 5-6-tida. Ja. Og da ble det deilig. Da... Ja, jeg tok og åpnet soveposen helt. Hadde bare fotene ned. Ja, ikke sant? Men jeg hadde også en fordel med at jeg hadde åpnet teltet foran, husker du? Med sånn utstyr. Ja. Og da blåste det inn der. Ja. Så jeg fikk god gjennomtrekk. Ja. Ja, det Men det er snart bare den kaffen som mangler hos deg. Ja. Skål. Ja, det er tynnere. Ja, den splitter helt inn. Ja. Ja, det går bra. Takk. Ja. Ja, nå er jeg på vandring fra Lein. Vi begynner å gå tom for forsyninger, så nå skal jeg dra til depotet vårt og hente mer. Og depotet der ligger i hundevogna. Jeg har en god del der. 3 brød og god del mat. Og her er brensel til primusen må vi ta. Men det er en fin dag å vandre. Jeg går i tropeantrekket mitt. Og heldigvis hadde jeg med det, for i dag så er det 26 grader. Det blir skikkelig varmt på Finnmarksvidda. Men vi var heldige med at det var kaldt først, og det
Så kom varmen, og vannene er nedkjølt, og nå blir de oppvarmet. Vi hadde fantastisk fiske. Og masse fine røyer. Det er det man drømmer om, å komme til den første varmen i Finnmark for å få røyefiske. Få røye på tørrflua, det har vært bare helt fantastisk. Jeg skal ta, og der er et vann jeg passerer her som langstrakt vann som er litt, ser litt spennende ut. Jeg skal ta og prøve meg litt med fluestang. Jeg har nå den med. Men det blir catch and release. Vi har så mye fisk nå at vi bare begynner å slippe ut. Ennå så har vi jo en god del dager igjen på turen. Men det har vært veldig kraftig vind bort med leiren, og det var bra, for det kjølte ned litt i varmen. Jeg måtte gå ut av teltet, for jeg hadde ikke tatt opp tarpet. Ligge ute, det var for varmt i leiren. Men det er litt vanskelig å kaste med fluestang, men jeg får visst en bra sidevind her borte. Og det er ikke fullt så mye vind her som i leiren. Det kan jo bli spennende. Ta en liten prøve med fluestangen her. Og så en liten pause. Det kan bli bra. Kan ikke si hunden. Det blir bra det. Ha en liten pause dere også. Studerer han far når han fisker. Du blir flink å studere han far når han fisker. Det gikk nå på fjellrypa her med enda og teltvann. Jeg har faktisk hørt lirype også. Det er jo litt oppløftende, for det er jo helt på grensa til å være lirypeterreng. Det er såpass sparsom vegetasjon. Naboen vår i Gammen fortalte at den største røye her inne hadde han tatt i området hvor jeg er nå. Mest sannsynlig i det her vannet, eller nabovannet rett nordafor. Jeg skal prøve begge vannene før jeg vandrer videre mot depotet vårt. Jeg kan ikke si hunder. Nå tror jeg vi har fått lastet opp alt her. Og de kløvene og
blanda stinkløv. Den blir litt skjev. Det er mulig at dere river hverandre over enda her. Og far sin sekk i lasta. Og hundevogna hun får bare stå her til vi kommer tilbake igjen, som hun har gjort. Så skal vi gå tilbake til han Harald, og han venter på oss. Han har lyst på mye godbiter. Ja, sjokolade og alt mulig har vi med oss. Det blir fint for han. Det er veldig bra for han Harald. Ja. En dag, Harald. Da er det sjokolade til kaffe. Ja. En ordentlig frokost. Ja. Det har vært en bra uke med hensyn på sånn grisemat-unngåelse. Ja. Spiste jeg M-kullen i det første kvelden. Ja. 4 kull med M. Men det betyr at det ikke er mygg. Nei, det var litt telt. Jeg synes det var stille Her litt ute dårlig. så har hun flokka våre. Hei. Skulle ikke bikkjen komme flygende på med en flokk. Ja. Du kommer brått på dem med det som skjer. Det er ikke så populært. Nei, det her skal vi la alle dra. Du får kaffe med rett og slett. Det er avhengighetsskapen. Det er nok det. Det blir så jævla glest det. Morgen uten kaffe, det er en dårlig morgen for meg. Ja, det er også mye... Gikk han? Neida. Den er jo kjempefin. Her blir det. Jeg må ta det bakfra, så får han... Presset for hardt til. Nei. Ga seg, faen. Han går jo som... Der er røye, ja. Flott røye. Der kom han. Der har vi han. Erken er bak. Ja. Da står han. Ja, han helt til Milan. Der, ja.
Der! Der har vi den. Der smalt han i. Du får løfte han opp, vi ser han. Så, der får den. Jeg ville la den. Ok, du slapp han, ja. Sånn. Ja, jeg følger litt sånn høyden på høyresiden oppover der. Får vi se om det er mulig vi må på denne haugen du ser fortest av de to hauger. Nei, det får se, det er ikke riktig. Det var bare sånn hvis det først var nærheten til det, det er stemt inn. Det blir ikke noe bråk av det, for å si det sånn. Nei. Men hvis vi først er så nært, så kan det jo hende at det er fint. Og så tar vi et fint utsiktsbilde derifra. Jeg kan bite meg i ræva. Jeg håper det ikke... Sånn. Det her er ikke bare leit. Ronja, kom her. Ja, det er ganske stort vierbelte der. Går langt oppå. Dette går elva. Det ser jo litt. Ja. Men merker jo at jeg ikke så riktig med elven. Men det sitter en person her faktisk. Ute. Ja. Hvis vi går rett fram sånn, så ser det tørt ut der. Ja. Til venstre for den der haugen der. Ja. Det var ikke så lett å se det. Man gikk godt i ett med terrenget, den der kammen. Gå bort herifra! Gå og legg seg!
Det er ikke et vak å se i vannet. Ingen fisk som napper etter sluken. Det er merkelig. Den siden av vannet hvor jeg og Harald befinner oss, er veldig grunt. Kan hende at varmen gjør at fisken skyr unna grunnpartiet av vannet. Det hadde kanskje vært mer gunstig å fiske på motsatt side av vannet, hvor det er mer brådypt nært land. Det skal bli kaffe, Unja. Ja, det skal bli kaffe. Faren holder på her og holder til. 4 primus. Ja, 4 primus. Ja, det var litt for mye guffe. Sånn. Så på med kaffekjelen. Her har han Torgeir fått fisk på. Skal vi se. Sånn. Nå. Sånn. Nå. Det er veldig fint. Jeg så sporen på han. Det var jævlig fint spore. Skal vi se, skal vi kjøre han bortover hit. Det er nødvendig, ikke? Ja. Der har vi det. Der har vi det. Men der var det plaskevaker til det. Hørte du nå? Midt i strømmen, ja. Åja. Jeg skal fiske når du er dratt. Der Det her, ja. ja. Se. Ja, ja. Det var fin. litt mindre, men det er kjempe... Det var fint. Ja, den blanke. Den blanke, ja. Ja, de var dritfint. Jeg kan... få det av gårde fortest mulig. Jeg kan ta sløyere fisken. Hvis du... Ja. Ja. Kan jeg hente litt, for da har vi nok fisk i massevis til middag i dag. Ja. Og så... Ja, det er Dæven, hvor heldig jeg var. Han sitter... dårlig, ja. Ikke slukk den. Ja, han sitter vel bra i Ja, i kjeften bare. kjeftbeinet. Vent, skal vi se. Ja. Jeg skal ikke med kniv heller. Jeg gjør en katt med... Jeg har ikke kniv heller. Nei, jeg må opp og hente kniven. Det er brei og fint. Ja. Fantastisk fisk. Ja, den var fin.
Ja, nå er jeg på vei nordover i vassdraget. Plass hvor vi ikke har vært og fisket enda. Jeg måtte gå over elva, for på den andre siden av vannet så er det så jævlig grønt, men det så ut som at det kunne være noen marbakker bortover vannet her, at det var litt dypere. Jeg prøver det. Det er spennende å prøve nye områder. Jeg håper man får litt fisk. Det har ikke vært noe særlig aktivitet med vaking eller noe. Det er nesten som man tror det blir bare for varmt i dag for fiske. Men nå har det skyet over, og temperaturen har gått litt ned. Jeg har nå prøvd å fiske her en stund med alt mulig. Både sluk og spinner og iskjei med flua etter. Og tørrflua, våtflua, men ikke antydning til liv. Ikke et vak har jeg sett. Det har jo vært veldig varmt i dag. Jeg vet ikke om det har vært for mye varme. Men det er litt rart også, for at vannene de er enda nedkjølt, de er ikke blitt oppvarmet. Altså. Det er litt merkelig. Men jeg har nå prøvd. Men jeg så klokka nærmer seg 9, og jeg skal fære ned til han Harald. Han skal fyre bålet når jeg kommer, så blir det litt konjakk i kveld. Ta den siste konjakken. Vi må ha et par hviledager. Vi tar ikke konjakk rett før vi skal ta oss og gå ned den slitsomme veien tilbake igjen. Det skal vi ikke gjøre. Men det har vært en fin dag. Og jeg er glad jeg har fått hentet forsyninger, for nå var det tomt på både brød og smør og kaffe og alt. Men nå har vi godt med forsyninger. Hundene har fått spist og fått masse fisk i dag også. Så får vi satse på at det blir litt bedre fiske i morgen. At tingene forandrer seg. Det har nå skyet over, og det er ikke så varmt som det har vært. Og i morgen natt og morgen så skal det bli regn, og det kan jo være positivt for fiske. Det skal slutte på dagen. Det skal regne litt om natt og morgen, og så skal det gi seg. Det kan ofte være gunstig for fiske med litt værforandring. For det er fin vindretning, for det er ikke noe sånn kaldvær som kommer. Det blir spennende. Men nå skal jeg gi meg her. Det får være nok for i kveld.
også en sånn samboplass. Å Jeg ja. har bilder av dem. Det var sånn frem til etter krigen, etter 45. Jeg tar et bilde av han som bodde der, han hadde skutt i Nise. Nise. Ja, skutt med gevær på land. Det var kjempefint. Ja, skal jeg prøve meg på litt grann kveldsfiske, bare med fluestang. Da gå over elva. Jeg har funnet en måte å gå over med at vi går lenger opp, og vi tre forskjellige løp som møtes lenger ned. Der måtte vi til av oss for å vasse. Men her skal det gå an med vasse med bare skoen. Det vi prøver på, eller jeg prøver på. Harald, han er igjen i leir. Å, dæven. Satan. Satan, gir seg helvete ikke den her fisken.
Ja, flott røye. Stikende fin røye. Der oppe er selve gammen til gubben. Hvor grader? Ja, det er varmt. Det var mye vind. Ja. Ja, for det er mot nordavind. Her har han makkeboks. Han har ordnet seg. Ja. Nei, vi må jo gå inn og kikke. Er det åpent, tror du det? Ja, det tror jeg. Ta en kikk. Jeg tror det er en betingelse for å få lov. Ja, de skal ikke få At det skal være nødly. Ja. Og der ligger året. Ja. I all verden, ta på lys. Ja, prøv å lyse. Her var det jo skikkelig fint, ja. Ja. Men det her var i orden. Det var jo skikkelig. Ja, veldig fin. Ordentlig gulv og lagt det. Jeg vet ikke, han bygde 991, så han har jo faen meg stått ganske lenge. Ja, det var akkurat passelig. Ha det han trenger. Ja, her var det fint. Bord og... Han lekker seg. Rår 50 år, ja. Varghien. Varghie. Ja. Stilig. Bøker og tranpiller og tannbøtte. Ja, han bøker. Ja. Nei, gå bort. Han myggutstyr og... Det lukter godt her også. Det var liksom ikke sånn der... Nei, jeg har vært i mange ser ut som et helvete. Det her var helt skikkelig på stell. Det var dass på 2 benker. Tøff å deg smedlem til å gå opp her og overnatte i helgen. Ja, og ryper. Stilig. Gamlingen. Ja. Nei, den var ordentlig. Nei. Ja, nå blir det ved til i kveld, hunder. Her får vi ved.
på med det. Du har sikkert sett på de her Monsen-programmene som man har holdt på med i Alaska og forskjellig. Ja, det har jeg sett de fleste av de programmene. Men det der er litt, det virker som sånn der, det er litt travelt med å gjøre mest mulig. Det er veldig sånn tempo over dem. Jeg tror det er derfor han broren og de to andre karene har begynt med egne turer. For da fisker de og slapper av og har litt mer ro over seg. Har han Harald? Har du han? Klapper han? Det er en liten en. Er han på enda? Ja. En liten en. Nei, den der ser seg ut igjen. Sprelle kunne han. Jeg tror jeg kan slippe ut hvis det går bra. Hvor skal jeg lande den her? Jeg må ta hoven med meg. Jeg kan ikke ta den her. Så her er mulig. Satan, han gir seg ikke. Helvete. Her er han i kano ute der. Det er naboen i Steingammen som er ute. Han og barnebarnet.
faen meg en ørret, ja. Første ørreten på flua. Dæven, den der var fin! Ja, kjempefin. Skikkelig fin øre. Stor jævel. Og steiken var fin. Godt over kilo, altså. Ja, den der over kilo. Der steiken den var fin. Kjempefin, altså. Å, faen, jeg kavet. Det var så bratt der borte, vet du. Nå må jeg ha... Du må få ta bilder av den. Ja. Ja, det der var virkelig praktør. Ja, helt nydelig. Steike ta, altså. Hold at du ser sporen på her. Ja, den var kraftig. Jeg kjente det når han gikk der, at dette er alvor. Trygt da. Nei, faen. Jeg skal låne den der kniven og kakka med. Nei, dæven, den var fin. Den var fin, ja. Du har ikke vekk det her? Nei, det... Nei, det hansken er helt magisk. Ja, Jeg fikk altså fantastisk. tak i det her, han var ikke tytt. Fiskesuppe i går, i dag blir det stekt fisk. Stepper så kraftig ut. Ja, sleng på lokket, ikke har med flue. Møkkadyr. Denne. Daffen, ja. Det er en helvetes vind, så her må vi ha vindskydd, ja. Her er en... Jeg setter opp en til her. Steinene har jeg sittet på. Ja, det er god forankring. Ja, det der blåser på havet, så det er skikkelig Ja. trygt. Kaffe til dere, nei, jeg er ikke ferdig med det. Det er bra. Kan jeg bli kaffe nå? Ja, nå blir det kaffe. Men det blir bra. Det blir kjempegøy. Ja, det blir kjempegøy med kaffe. Ja. Så det her, skal jeg si. Men det er fint å være her. Men det var litt vindskydd. Men du kan få litt røyk i øynene. Du kan få litt røyk i øynene her. Det kan du få, ja. Det er en helvetes vind. Rossen er jævlig sterk. Nå holder vi på å pakke her. Gjør oss klart til dra.
Når vi endelig kommer ned til riksvei 98 i Vestertana, så ser skjålen på fjellstøvelen min sånn her ut. Alfaskoen har vandret heden. Den holdt i 2 år og en tur med Harald.